Ja, jeg har jo jobba med Lightworks-render hele tida, så nå har jeg bytta om og gått over til Red SDK. Og så har jeg da i mellomtida sittet og laga opp en del Red SDK-materialer, så nå klarer jeg faktisk å vise det også. TurboCAD har jo i løpet av de siste åra gått mer og mer over til Red SDK, og vi kan se at det blir jo bedre enn Lightworks etter hvert. Men fortsatt så anbefaler vi alle at de fortsatt bruker Lightworks, pga. at det har så mange flere fine materialer. Og på enkelte ting så fungerer Lightworks fortsatt bedre. Her så går jeg bare gjennom huset, og jeg har speeda opp hastigheten med 3, jeg må innrømme det. Men det har jeg gjort fordi at jeg jobber på en 4 år gammel bærbar PC med en benchmark på skjermkortet på 1,87. Og i dag så får du jo kjøpt PC-er med benchmark helt opp i 12, så på en det her tilsvarer jo i dag en middels dårlig PC. Så bare for å vise hvordan det vil fungere på en bra, så har jeg skrudd opp hastigheten. Her ser vi igjen taket, så på isolasjon. Satt på litt hidden line der også, så ser du strekene. Så kan vi bare skru av all leira. Og vi har lagt noen tilpasninger rundt ryggjas PPM-symbol. Og da glir det her helt i sammen. Ryggjas PPM er laga av Torfinn Skari, som er en veldig flink byggmester, som kan alle regler, som kan alt om bygg. Så det her blir riktig. Nå kan jeg bare skru av noen vegger og vise litt mer, så ser vi jo noe av Dachnors møbelpakke som ligger inni her. Kan du bare tegne det inn som 2D, og da du er ferdig med tegningen, så kan du sette på 3D-knappen, så spretter jeg møblene opp sånn som det her. Legg merke til at vi sitter nå og jobber her, og du kunne tegne, og du ser skyggene hele veien. Ja, jeg viser et sikringsskap fordi at vi jobber også mye med elektro. Her sånn, så tegner vi først inn grunnmuren. Setter på første etasjes bærelag. Legger i isolasjonen. Ikke sant? Vi bare tegner en flate da, så trekker fra ryggen, så blir vi sittende igjen med isolasjonen. Legger vi bare på noen layer for å vise bygget fra bunnen og oppover. Det her, det er jo ikke kvalitetsrender. Det er jo bare draftmod, som du ser i nå. Og du ser det live. Her ser du innertaket tegna.
oppe i andre etasje, så kommer jo takdragerne. Så kom isolasjon. Takrenner. Kom en takbol, eller det kunne vært et annet type sutak. Kom en takpapp. Og så kommer sløyfer og lekter oppå der igjen. Så kan vi sette på vindusbelysning i andre etasje og vegger og vinduer. Og kan sette på pipa da til slutt. Og takstein til slutt. Det vinduet her, det vil jeg snappe også speilvende. Og jeg kunne bare gjort det i renderbod, men jeg, siden jeg er lett vanskelig å se strekene, så ser den det bedre i hidden line. Og da var det gjort, så da fikk jeg vinduet over på andre siden igjen. Jeg tegner opp en liten boks, og jeg skal se, jeg bommet litt, så jeg legger tyngdepunktet og bare snapper den oppå der. Og så hvis jeg trekker i den, så ser du jo at skyggene borte på veggen, ser du at de endres da. Vi kan også vise at vi kan sette på et lys. Vi kan ta et spotlight og bare snappe ned til midten av et punkt ned på der. Da ser vi kjeglen på lyset på taket. Og den kan vi jo løfte og trekke sånn. Her nede kan vi stille om den skal ha skygge eller ikke. Jeg så den burde stått på 2000 i stedet for 256. Og jeg tror den jobber like raskt selv om den står på 2000. Her kan vi bytte lysstyrke, og vi kan bytte farge. Og her kan du tenke deg at du gjerne setter opp et hus med 50 lyspærer, og da bare lager du et lys, og så kan du lage deg et fint sånn lyspanel, og da kan du stille styrken borte til høyre der. Ja. Da tegner jeg da opp en eller boks. Du ser den henger jo litt etter, det er ikke så raskt som det ville være hvis du hadde tegnet det i wireframe eller hidden line. Så akkurat da du tegner, så vil du jo fortsatt bruke wireframe og hidden line. Men bare for å vise at det går, så skal jeg ta og bøye den her nå. Klikker på den. Trekker den bort og velger bøy da. Går ned og så stiller jeg at radien skal være det og 180 grader og sier finish. Så ser vi at den bøyde seg. Du kunne bare fortsatt å skjelle den, eller du kunne bruke noe kvikkpull eller hva det måtte være. Men jeg tror vi gir oss med den videoen her nå, for nå er den blitt 10 minutter. Så tusen takk for at du så på.